Hej, hej Hjördis, jag får lukka visa dig hvordan du gøymer en skabelon i Word. Hvis du skriver alt det som du atler der inne i skabelonene, du skriver det her, og spiller at det er en god skabelon her på et. Og så først du inn under filer, eller feil, jeg har det ønsken her, feil, og så save as, gem som, og så først du gjennomse eller browse her på et. Og så skal du velge det hver det skal gøymes. Det skal du faktisk ikke holde hos om. Hvis du bare gømte den nå, så er det for i mappen av documents, eller dokumenter, men jeg får velge at gjøre et navn til disse skabelonene, jeg får bare kalle det heter en skabelon, og så skal jeg velge type. Det skal ikke være vanligt Word-dokument, jeg skal velge det som et template, et skabelon, Word-skabelon, så er det danskene Word-template, og så sier jeg bare save. Så nu har jeg gjort en skabelon. Altså man får under filer, save as, browse eller gjennomse. Og så ena skal man gjøre det navn og velge Word template. Så kommer det av rette mappe. Og jeg har den etter Office skabeloner eller også overtalt. Microsoft Office skabeloner etter mappen. Så jeg får bare, men nu hvis jeg skal bruke dette her, så får jeg få meg et nytt, nu åpner jeg Word, og så skal bruke seg her skabelon 18, så får jeg ikke under, eller så får jeg under feil, eller filer, og et nytt, jeg skal ha et nytt, til ikke pint å gjøre, eller det, til jeg skal gjøre et nytt dokument, og jeg skal ikke gjøre et nytt skabelon som ligger i Word fra undan, jeg skal ha en personlig skabelon fram, og min skabelon er at heter en skabelon, så velger jeg den her. Så er den helt rein og alt, så skriver jeg bare bla bla bla, et eller annet her på en, og så kan jeg bruke den. Og neste fer skal vi ha, så er den rein, det skal jeg ny, filer, new, og personal, og heter en skabelon, så får jeg en nødja skabelon som helt, som den opprunnelige vei. Si fra om det gjør mening eller ikke gjør mening. Ja, takk for det.